Hei, og velkommen tilbake igjen til Mamma Squish. I dag har jeg en kjempestor pakke fra Simply Random fra Singapore. Og jeg er veldig spent. Bare snur den rundt, så slipper jeg å dekke til adressen min. Vi ser. Det første jeg trekker ut, jeg skal sette den bare her på siden, er en Snoopy headbun, eller breadbun, headbun heter vel dette. Her er taggen, the peanuts heter det på engelsk. Den ser sånn ut. Veldig søtt. Der er licensingen. Den er super squishy og slow rising. Vet ikke om den lukter noe, som du ser. Nei. Lukter ingenting. Og siden den har ball chain tag på seg, så har jeg ikke så lyst til å åpne den. Men veldig fin. Andre jeg trekker ut herfra er... denne her. Kjempefine Rillakuma maskotten, og den er veldig stor. Skal vi se. Vi får åpne den. Her ligger det en lapp. Det er sikkert bare den som hører til inn i pakken. Og her er den. Veldig fin. Den er fra 2010. Ser veldig fin ut. Den er akkurat som en stressball. Det er ikke... Han er veldig, veldig dens. Men det gjør ingenting. Han er superfin. Fin å ha på squishy-hullet. Neste jeg drar ut er... det er en Mother Garden Panda Bun. Og dette her er noen ekstra. Her er... merke, skal vi se. Den opp, ta den ut. Denne tror jeg jeg har fra før av. Jeg er ikke helt sikker. Så hvis jeg har den fra før av, så kan nok denne være til salgs. Der er licensingen. Og veldig myk. Og veldig slow rising egentlig til å være Mother Garden. Veldig fin. Så det er en fin ekstra. Neste jeg drar ut er et sett med Peko squeeze buns. Jeg vet ikke hva det heter. Disse er ganske sjeldne. Så... jeg har ikke så lyst til å ta dem ut av pakken, egentlig. Men jeg kan ta dem ut som dette. Der er taggen, eller kanskje jeg må ta ut pakken. Og det er en bread bun, og så dette her som er inni er mer som en sånn squeeze toy. Så jeg har denne her med rosa full, denne med sikkert vaniljefull. Og så har jeg en med sjokoladefull. Den ser sånn ut. Så vet jeg ikke, jeg åpner bare en av de, tror jeg. Så da tar jeg og velger jeg å åpne denne. Vi må se. Få den en teipe. Veldig fin. Her er taggen. Den ser sånn ut. Superfin. Og her er squishien. Veldig fin. Og dette her er helt sånn squishy, skal vi se. Det er veldig rart å klemme på.
Men han er veldig myk. Og ganske slow rising til å være peko. Og det er veldig rart. Lukter på han. Han lukter brød. Superfin. Så veldig fornøyd med de. Det neste jeg tar ut her er, å, jeg har en svære grab bag. Den vet jeg ikke om jeg skal åpne enda, så jeg må bare legge den sides, for jeg har nemlig enda en grab bag. Jeg har to store grab bagger. Så jeg må nesten se om jeg skal åpne de i en separat video. Eller se hva jeg har her. Neste jeg tar opp er en Café Dien, og dette er også en ekstra. Dette er ikke noe som jeg har kjøpt, så veldig fin ekstra. Og det er den som er helt plain, som ikke er toastet. Med bolle. Veldig squishy. Og denne her har denne acrylic taggen, som betyr at den er den nye formulaen. Så den neste her er en Snoopy headband, og det her er taggen, den ser sånn ut, og det er i den samme serien som denne, veldig fine. Denne er veldig squishy og slow rising. Neste jeg tar ut har også til Snoopy-serien. Og det er den lille poolen, eller hva det er. Jeg er ikke helt inne i disse her Snoopy-karakterene, så jeg har ikke helt peiling, men jeg synes den er veldig fin. Og dette er den toaster-varianten, så finnes den også i lys, og så finnes den i rosa. Men jeg valgte å kjøpe den som var toaster. Og, skal vi se, siste tingen som er oppe i esken, nei, det er ikke siste ting. Jeg drar opp denne her, som også er en ekstra. Wow, hun gir masse ekstra, hun altså. Og dette her står det Peko en dog. Se hva det er for noe. Hun vet at jeg liker Peko. Så fin. Vi ser om bare fikser noe på. Det er en glassfigur av Peko. Så flott. Og så er det en liten hund. En glasshund. Veldig fine. Superfine. Nå ble jeg glad. Wow. Og så er det noe mer også oppi her. Skal vi se. Hva dette er? Åh, det er Peko dette også. To Peko Charms. En liten gutt. Og Peko. Så fine. Disse ser gamle ut, så de er sikkert litt sånn vintage. Så flotte. Og så tror jeg det er enda en ekstra oppi her. Ja, og det er enda en Peko, og denne gangen så er det en Peko, sikkert sånn mobiltelefon-charm. Så fin! Wow, jeg har fått masse fint ekstra. Veldig fornøyd. Jeg ser jo at jeg fikk to grabbags oppi her, men jeg lurer på om jeg skal åpne de i separate videoer. Altså en i en video og en i en video, for det er ganske mange squishier oppi her. Så husk å like og abonner. Det blir en giveaway når jeg har fått 100 følgere på YouTube. Så spred det til vennene dere, så følg med. Så snakkes vi nok i morgen. Ha det bra!